Nå nærmer det seg sesongstart på golfen utendørs, men du kan fortsatt bli med inn her til Topgolf for å spille så mye golf du vil på simulatorene eller på den innendørs driving rangen. Bli med inn, så skal vi ta en titt. Her blir du møtt av hyggelig betjening, sånn som deg. Hei! Og så kan du betale, kose deg, kjøpe en kaffe, cola. Vaffel. Vaffel? Rundstykke. Yes! Det er så mye jeg har lyst på her. Og her på ProShoppen kan du kjøpe J. Lindeberg t-skjorter for eksempel. Kos deg, kjøp masse. De har mange simulatorer, inkludert tre som er i VIP-suiter. Bli med inn her, skal du se. Her kan du slappe av i komfortable, gode stoler. Og få gratis kaffe inkludert. Det er helt fantastisk. Og mens du spiller med kompisene, og du blir sulten og veldig tørst, så kan du bestille mat som pizza eller andre ting, cola for eksempel, rett til bordet, med å bruke en QR-kode på hvert eneste bord. Det er ganske fiffig. Hvis du skal ha et arrangement for eksempel, så kan du bruke møterommet her. Plass til masse mennesker, veldig hyggelig, og du kan se på alle de andre som spiller golf rundt deg. Kjempekoselig. Og så har de 9 innendørs driving range båser, så du kan stå her og slå så mye du vil. Og her på en av de vanlige simulatorene kan du gå på driving range, du kan gå på short game range, du kan spille runder på de største banene i verden. Og slå som en konge! Se på den! Her midt på streken. Fantastisk! Og så har de et stort innendørs putteområde, så du kan stå her og øve hele sommeren. Og vinteren. Wow, to på rad. Fantastisk. Wow, jeg er jo kjempegod. Jeg tror det blir en bra sesong i år, altså. Jeg klarte alle! Hvem gjør det, liksom? Og rett utenfor døra på Topgolf har de en utendørs kunstgress puttegreen. Kjempestor, mange hull å øve seg på. Her kan du stå hele sommeren og vinteren hvis det ikke er snø, og putte så mye du vil. Helt gratis. Og hele året så kan du få pro-timer her i Topgolf Akademiet med for eksempel Mark Davis Head Pro her på Topgolf. Og utendørs så har Topgolf en av Norges absolutt beste driving ranger. Her med Top Tracer-teknologi, som du kan på din egen skjerm se hvor ballen havner på en simulator. Du kan spille baner i utlandet på disse båsene, og spille med kompiser og ha det kjempegøy, og du får statistikken med deg hjem på telefonen, så du kan sitte og nyte statistikk etter runden din, og se hvor langt du slår hver eneste ball. Det er kjempekult, for nå blir det et nytt system, mye enklere system for å betale ballene dine her på rangen, så du kommer til å digge det i år. Det er ikke ofte jeg havner i sanda, men når jeg havner i sanda, så kommer jeg alltid ut av den, for jeg har stått her på Topgolf og slått ut på rangen. Det er kjempefint å stå her og øve. Du har flere bunkerser, og du har puttegreen her borte, som kommer til å bli helt nydelig. Og du har en chipområde der borte med flere bunkere, så du kan bare stå og gjøre alle mulige vanskelige slag før du havner ut på banen. Fordi de har også bane her på Nordhaug Golfklubb, en 9-hulls ordentlig golfbane. Kjempefin, og det er der jeg er medlem i år. Og så er det en nydelig kafé her, hvor du kan slappe av etter runden din, hvor det alltid er golf på TV-en. Og du kan bare slappe av, sitte her med venner, og se på golf så mye du vil. Oi, fantastisk! Tusen takk! Woohoo! Dette er gøy! Her på Topgolf kan du kose deg hele sommeren og vinteren. Hvis det er dårlig vær ute på sommeren, kom hit til steden og spill innendørs. Det er mye mer komfortabelt enn når du vasser rundt i regnet. Vi ses. Trykk like hvis du liker videoen.